Oh hell no. Oh hell no. Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min kanal. Endelig, holy moly, doly, smoly, boly. Ja, det er Bedwars. Og det har ikke kommet en video på en liten periode nå om forladels for det, men ja. Grunnen til at det ikke har kommet videoer er rett og slett den at jeg har ikke hatt tid, faktisk. Det er, jeg hater det så mye når YouTuber sier, ah, jeg har ikke laget video fordi jeg ikke har tid, men altså, det er fakta, og grunnen til at jeg ikke har hatt tid er fordi jeg har hatt en del skolearbeid, og det var en samfunnsfagoppgave. Jeg vet ikke om dere gidder å høre på meg snakke om samfunnsfag, men det var en innlevering som jeg måtte gjøre, og jeg følte for å gjøre den ganske bra, så jeg satt hjemme og skrev den, ja. Jeg skrev 3 sider, og nå er jeg ferdig med den. Så nå er jeg her igjen med en Bedwars-video. Jeg har ikke noe facecam i dag heller. Grunnen til at det ikke var det i Skywars-videoen med Martin var fordi at jeg absolutt glemte det. Og facecamen rendret ut en annen video. Nei, kom igjen da. Så jeg hadde liksom rett og slett ikke muligheten til det. Men den snoken der skal søren meg ikke få komme over hit. Og ja, sånn. Jeg bare lager meg noen greier her fort. Han her altså. Hell no. Hell to the no. Hell to the no. Hell to the no. Jeg er ikke god i Bedwars. Jeg lover dere, jeg må øve mye mer. Oh hell no. Man, you ain't gonna do this. Oh shit. Hell no! He ain't not gonna do that. Not on my property. Skal vi se, nå må jeg bare ta oss og lage meg noe mat. Og så tar vi mekker noen chester som vi kan døtte foran senga mi. Åh, guri. Jeg har også vært litt forsjøla i siste. Det er sykt irriterende, for nå er det skikkelig sånn forsjøla periode, merker jeg. At ja, folk er lett forsjøla, og jeg er også lett forsjøla, og det er ikke noe behagelig at all, men det er noe perioden som er sånn, så det er ikke så mye å gjøre med. Men det går bra, herregud, vi er jo vikinger her i Norge, så det går så bra også. Nå bare skal jeg prøve å, herregud, jeg klarer ikke å blokkere på senga her engang. Åh, gud, det her kommer til å ende dårlig. Hørte jeg møll her igjen? Hell no! Hell no! Jeg har også fått meg en SSD-disk, men jeg har ikke fått satt den inn enda, fordi ja, jeg har ikke riktig kabler, og pappa har ikke vært hjemme, og det er han som liksom må ordne for meg, fordi jeg klarer ikke det selv, eller jeg har ikke prøvd da, men jeg, ja, jeg orker ikke prøve selv, fordi det er liksom sånn stress. Så jeg venter på at pappa skal hjelpe meg med det, og da blir PC-en min forhåpentligvis litt raskere forhåpentligvis, det var det jeg skulle påstå. Så det hadde vært fantastisk fint om jeg fikk en litt raskere PC. Så vi får se om det blir noe raskere PC i nær fremtid. Skal vi se, nå vet jeg liksom ikke helt hva jeg skal gjøre. God fredag forresten, herregud, det er jo fredag. Åh, møll. Nei! Hell no! Man! God, nå dret jeg på draget. Shit, ass. Det er ikke gøy. Hva gjør jeg nå? Oh my god. Hell no, man, hell no. Hell no. What? Tok jeg den? Oh my god. Nei, så legger jeg meg feil ting. Jeg tok han i hvert fall. Shit, ass. Jeg har også begynt å trene, vet dere, på spenst. Så jeg har vært mye der og trenet. Og jeg prøver å trene 3 ganger i uka. Forrige uke trente jeg 4 ganger. Denne uka har jeg trent 1 gang så langt. Men jeg skal trene der. Jeg trener på fredag og lørdag, så jeg skal trene der i dag. Eller jeg trener her nå, når denne videoen er ute, regner jeg med. Så yeah! I gotta work out! Hashtag QM blir fit. Nei! Din snok! Åh, bølle han der, altså! Han der er liksom, jeg har aldri opplevd en så stor bølle som den der møllgubben der. Så jeg tror jeg bare skal få spankulert over til han. Knust senga hans. Og da får vi bli kvitt han, og så må vi prøve å komme oss til midten og sånn. Holy shit, han der var irriterende, altså.
Run, run, run. Run, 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 run. Hva er det han er som... Oh, hell no. Oh, hell no! Var det ikke Team Green som quitta? Stod det ikke det? Jo, grønnerne quitta. Hva gjør jeg da? Går jeg videre til gul? Nei, jeg er gul. Men hvem... Er ikke jeg gul da? Jo. Hvem er det her da? Hva er det for en grab da? Nå har ikke jeg mye liv da. Oi, omforladelse og bzz bzz i telefonen. Omforladelse. Kom igjen. Nå må jeg ete også, jeg healer. Han her skal vi ta. Oransje er det vi skal slås mot nå, ja. Det skal gå fint. Null problem. Åh. Uff, for meg. Dramatisk kamp. Åh, guri. Hvor spåner han? Kom da vekk din møll. Ja. Yeah, buddy. Vi tok ett team ut. Yes, holy moly, jeg klarte det. Nå er det bare... Jeg vant! Hæ? Jeg... Hva i alle dager? Jeg vant Bed Wars. I alle dager. Det var overraskende. Hva i alle herrens navn og rike er det som foregår? Hvordan i alle dager kunne jeg vinne det gamet så fort? Fy søren, det... Nå ble jeg litt forvirra. Men ja, ja, da ser det ut som at denne videoen her var ferdig. Jeg håper dere likte den, og så vurderer jeg å begynne med noe mer GTA på kanalen sånn nå. Så kommenter gjerne det nedenfor om du ønsker å se mer GTA, eller hva du ønsker å se på kanalen min. Og så må du ha en strålende fin helg. Kos deg masse. Vi snakkes igjen i en annen video. Husk å like, kommentere og abonnere. Så snakkes vi. Adjø, på gjensyn. Bye bye.